What chef that did? German grammars. Der klarer du. Er det noe man kan bruke TNT til? Sprenger folk, overvakker folk. Ja, hørs det. Jeg var inne i muskene, oh my god. Åh, oh, kjeft, setter. Det er noe weirdo, ass. Ah, nå har sikkert monitoren abuse, ass. Ah, ja, altså. Du bare skvatt med en baby. Ah, jeg hører han på meg. Det er kanskje ikke det. Og jeg sverger, jeg kommer til å koste opp faen meg blod, man. Ja. Gå og teste på korona, da. Så jeg gidder ikke. Bare vent til Sandra får svaret hvis han er positivt nå, du. Ja, selvfølgelig. Nei, det jeg sa, det skal jeg gjøre. Har ikke sagt det en gang, din jævla. Jeg sa jo det, men det var sikkert da det var defna. Du har aldri sagt det. Du har aldri sagt det. Aldri sagt det. Emil, du er faen meg mogel, hold kjeften din. Du har aldri sagt det. Du har aldri sagt det. Jeg bryr meg ikke. Bryr meg ikke. Bryr meg ikke. Bryr meg ikke. Kan jeg slutte å være i jungelen? Faen, ass. Hvem er det som tar Haunted Ground som en... Du har Haunted Ground sett, da. Ah, hva faen? Dør. Jeg har jævlig noe til hans, men jeg må hoste. Jeg får sånn urge til hoste, og så gjør det jævlig noe til hoste. Hmm. Nå, jeg har faen meg slim, altså, som jeg ikke greier faen meg få ut! Var det dritt, jeg vet. Ja, jeg så det på en video en gang. Har du sett den videoen da, altså? Nei, jeg har egentlig ikke det. Ja. Du burde se den, det er så bra. Ok. Han stopper det, kjøpte deg. Stepper over å hjelpe Sisu med sore throat. Åja. Ja, det var ganske interessant egentlig. Lærerikt. Nei, gå på.